Hei, da kommer treningsfilmen som lovt. Dette er den 3. siste økta av mengdeprogrammet før jeg begynner oppkjøringa mot NM. Siste økta med markløft. Og ja, det er vel 12 uker til NM når denne her er innspilt. Så får dere se litt hvordan jeg programmerer treninga for meg sjøl. Der jeg tar hensyn til mine skader, hovedsakelig skader, men også selvfølgelig styrke og svakheter. Og jeg vil si på en måte resultatet, eller totalen av sånn jeg tenker i forhold til programmering, er jo total lærdom jeg samler i løpet av året. Og hvis jeg på en måte skal peke på andre utøvere, så er det nok i gitt rekkefølge da. Martin Slises øverst, Arild Haugen nummer 2, Eddie Hall 3 og Jørgen Appland 4. Ut ifra hvor og hvordan jeg måtte hente sammensatt min måte å programmere på da. Så følg med, så snakker jeg litt i filmen, og så kommer det til å være litt voiceover. Og så får vi se på slutten om jeg tar en liten visning over på en måte program, eller hvordan jeg legger det opp da for meg selv. Ja, da er jeg ute og har den generelle oppvarmingen før trening. Jeg har likt den siste tiden å ha den generelle oppvarmingen og ta den sammen med den hovedturen med samboeren min. Han her, Rocky. Både på grunn av det gjør av at jeg blir varm og sånne ting. Jeg føler at jeg opplever mindre vondt på trening fordi jeg er skikkelig varm, men sikkert også litt fordi at jeg har fått sortert tankene og sånn med en tur før trening. Da. De dagene det ikke passer så godt at jeg tar turen med han, så er jeg på en liten time. Rett før trening så ble det som regel en sånn 7 minutter generell oppvarming, og litt avhengig av hva jeg skal gjøre. Det kan være jeg bare dropper generell oppvarming hvis den spesifikke oppvarmingen er såpass dryg at jeg blir klar. Så etter jeg har gått denne turen, så hjemom, og så reiser jeg rett på trening. Snakkes der. Da er jeg i bilen på vei til trening. Det går en 4 minutter med bil. Så det er ikke akkurat sånn jeg har vært kald på vei bort. Og valgte klokka nå er 7:50 om morgenen. Og jeg sto opp klokka 3 i dag. Og frokost klokka 4, så begynner å være en stund siden frokost nå, så jeg bestemte meg for å ta en fersken i bilen på vei bort. Og det er litt samme grunn til jeg ennå ikke har tatt pre-workouten, selv om jeg allerede er ferdig oppvarmet. Så jeg har ikke tatt pre-workouten, for det er når jeg har såpass lite i magesekken min, så vil den være klar til å kjøre meg på helt fra starten av, og det synes jeg ikke er nødvendig. Så derfor sparer jeg litt med den og koser meg med fersken på vei til dagens økt. Da er vi i gang. Første øvelse, ettbeins isometrisk leg extension. Det bruker jeg egentlig en del av et rehab-program som jeg har satt opp i forhold til knene. Og det er jo litt med å gjøre det at studier viser at det som på en måte er mest smertelindrende på knesmerte er tung isometrisk belastning over tid. Så nå skal jeg kjøre 3 sett på hver fot, 50 sekunder, med 15 kilo. Og
litt av, altså ikke i forhold til rehab av kne da. Det er jo selvfølgelig så trener jeg jo muskulaturen av, men det som er litt greia med rehab på kne er det at, eller denne, at ikke bare er det smertelindrende, så du på en måte kjenner mindre smerte, men det gjør også at øvelsene du gjør etterpå oppleves mindre smerte, som er en veldig viktig ting hvis du på en måte ser på nervoplastisiteten i det. Altså, hvis du setter det heter, vi kaller det neurons that fire together, wire together, og neurons that fire apart, depart. Så det vil jo si at når dette er mer smertelindrende for da når jeg kommer til de neste øvelsene, så vil jeg oppleve mindre smerte, som igjen vil gi meg en positiv opplevelse med deg, som vil danne et mønster som vil forhåpentligvis med tiden gjøre at andre øvelser også oppleves som mindre smerte. Så det er en veldig god ting å starte rehaben. Altså knerehaben med hvis du f.eks. flere øvelser, så kan dette være en god første øvelse. Da pleier jeg å variere mellom 1 til 5 sett, fra 30 til 60 sekunder. Søker belastningen etter hvordan smerten er, og hvor tungt det er da. Når du gjør denne, hvis du tenker en smerteskala fra 1 til 10, så skal du ikke over 2 på denne. Denne knerehaben er delt opp i 6 faser. Så nå er jeg i den 6. fasen, uke 3 da. Så nå er jeg jo på en måte i slutten av det. Og funker ut ifra hvor jeg startet når jeg begynte denne fasen, eller denne rehaben, så har de kommet seg helt vanvittig, samtidig som jeg da har økt belastning og utfordringer veldig. Grunnen til å velge denne da, det som er viktig når du på en måte, jeg sier tung isometrisk, så er det at det samtidig lurt at det ikke er et voldsomt drag på senene eller på patella i kneet. Så for eksempel med sådde isometrisk inntil veggen er ikke like godt alternativ, for da er det et mye større drag på det kontra når jeg sitter strakt her. Selv om det er like så tungt, så er det ikke det samme draget i patella. Så derfor er leg extension et veldig godt alternativ. Da skal vi over på beinpress. Det er da andre øvelse. Da skal jeg ha 2 til 3 sekunder konsentrisk og 2 til 3 sekunder eksentrisk. Så nå har jeg på en måte hatt en isometrisk øvelse som også er smertelindrende, og da kommer vi over til litt mer aktivt, men fortsatt ikke eksplosivt, i og med at det skal være en treige, eller 2 til 3 sekunder ned og 2 til 3 sekunder opp. Så da har jeg knene vært relativt OK de siste vekene. Det går litt opp og ned. Men akkurat i dag så kjente jeg det litt, så det har holdt litt igjen på vektene på beinpressen. Første settet her da, så var 100 kilo. Kjører jeg som regel selv en 7 til 10 repetisjoner, det blir som regel 10. Så jeg er alltid veldig bevisst på at rumpa alltid er i kontakt med setet. Så det går ikke så langt ned i starten, men så vil det gå mer ned etter hvert. Det varierer litt fra økt til økt. Rett ikke helt ut i kneleddet, og så
fokuserer jeg alltid på å presse hovedsakelig gjennom hælen, men hele fotbladet. I tillegg så er det også lagført smerteskalaen på de ulike settene, 2, 3, 3, 3 av 10 da. Så da går jeg i gang med å drikke pre-workouten. Jeg jo, begynt økta, og det er jo hovedsakelig rundt markløften. Jeg har lyst til at jeg skal kjenne at jeg inntok noe psykedelisk. Så øker jeg til 140. Så er jeg nokså bevisst på, i hvert fall nå i nyere tid, at jeg måtte kjenne at hele ryggen er i kontakt med benken bak, at jeg måtte simulere litt markløft, at jeg er teit i, ikke bare føttene liksom, så er teit å presse ifra, men også at ryggen er teit. Så 2-3 sekunder, og 2-3 sekunder opp igjen. Varierer jeg også litt på beinbredden fra sett til sett. Og det har til tider vist en enorm forandring i forhold til smerte. Plutselig den ene dagen kjenner jeg ingenting av smalt, og så er det litt vondt med brett, og neste dag så er det omvendt igjen. Da øker jeg til en 160. Kjørte vel en 4 sett i dag. Jeg endrer sko, så jeg er klar til neste øvelsene. Fokuserer på liksom få rumpa ned i benken og starte med en liten krum, sånn at jeg kan gå lenger ned uten at setet løfter seg for benken, og at jeg får den der lille bekkentilten som ryggen min i hvert fall ikke er glad i. Beinpress er jo faktisk en av de verste apparater for ryggen, hvis du spør kiropraktorer, eller liksom hva klienter som kommer inn til deg. Nettopp på grunn av at det er ikke garantert at du er varm i ryggen når du går og skal trene føttene i apparat, og så går du så langt ned at bekkenet tilter, og så får du deg en karamell ned i korsryggen. Så jeg anbefaler egentlig de fleste å kjøre beinpress med ett bein, sånn at setet alltid er plantet i benken. Det vil ikke løfte seg på samme måten. Så siste settet da er 170 kilo, så det går ikke så langt ned på første, det går litt lenger ned på neste igjen. Sitter veldig og kjenner etter med ræva, at den ikke løfter seg. Så kontrollert bevegelse. Da siste settet på beinpressen. Så da etter å ha hatt en isometriske, og så en litt mer aktive, så går vi over til på en måte det som også en del av den fase 6 da, i rehaben, som er litt mer aktiv og litt mer carryover direkte til for eksempel pushpress og sånn, som da her er plyometriske spensthopp. Kjører 3 ganger 10 denne dagen. Der jeg hopper ned fra medium og liten kasse og opp på 2 store kasser direkte. Der jeg starter da selvfølgelig rehaben bare med å hoppe til liten kasse, og så opp til store kasse, og så hoppe ned fra liten opp til store, og så øke begge to da, og øke mengden gradvis. Så det er så jeg hadde logført smerte her fra N, 2, 3, det er fordi at det er ikke sånn at jeg har sett N var altså N til 10, N av 10, og 2 var 2 av 10, men på grunn av det at det var ulikt kanskje fra repetisjon til repetisjon da. Så jeg har stroppet opp venstre lår, for jeg har i flere måneder nå hatt det som kjennes ut som en strekk høyt oppi låret, men jeg forstår meg ikke helt på det, for det oppfører seg ikke helt som en strekk. Men det er som regel når jeg har vært varm og kommer godt inn i økta, så kjenner jeg det ikke så mye. Jeg kjenner det mye i det daglige, og hvis jeg på en måte prøver å legge meg med en formmåler der, så er det sinnssykt ømt. Stropper det opp, så er det ikke så galt igjen. Så jeg tar ikke så mye hensyn til det egentlig, for jeg føler ikke at det har vært verre eller bedre.
Så da har jeg hatt de 3 første øvelsene av knerehaben. Og så går vi over til en mer, ja, der ligger broderen med pelfygarten i været. Så går vi over til mer dels er litt mer inspirert av han her Nisa Watogay, for de som kjenner til han. Han har vært på Mark Bellson podcast, og Joe Rogan har snakket en del om han. Da skal jeg variere fra 2 til 5 minutter fra økt til økt. Her den økta så jeg 4 minutter, og så sleden pluss 50 kilo. Og da er det både for å få enorm blodsirkulasjon og blodtilførsel til lårene og knærne. I tillegg til at jeg bygger toleranse for å gå med syre, og så er det jo slede i konkurransen. Men også det at jeg på en måte styrker meg i å gå bakover. Sant? For nå når vi kjører farmers og yoke og går i fjell og alt det, så blir det veldig styrker muskulaturen til på en måte. Hvis vi ser på en vanlig styrkeøvelse, så styrker vi veldig den konsentriske fasen, men ikke den eksentriske, selv om det er ikke det som er tilfellet, men det er kanskje for noen til å forstå litt hva det går i. Så hvis du da styrker og bygger toleranse til å gå bakover, så er tanken der da at det er med å styrke og bedre knærne veldig mye mer. Så jeg er veldig bevisst på at jeg trår såpass langt bak at jeg må trå ned med tætene, og så spenne ifra, som gjør at akkurat så blir det veldig mye mer aktivert enn sæden og hamstringene, som mange vil tro er det som jobber mest her. Så etter denne så kjører jeg over til de neste øvelsene uten pause. Så nå har jeg som sagt fått mye blodsirkulasjon til knærne oppifra, ifra lårene, og nå skal vi gå ifra leggene da. Så trene framsiden, eller tibialis anterior, som da er veldig lurt, og spesielt hvis folk sliter med beinhinnebetennelse sånn i springøvelser, så er det en veldig bra ting å styrke musklene på motsatt side, skulle jeg si. Så jeg kjører bare ett sett, uten pause. RP10 kjører jeg bygger opp mot 30 repetisjoner. Klarer jeg 30 repetisjoner, med stopp i begge ender, så øker jeg vekt og økt etterpå. Så varierer jeg også litt med og uten sko. Og jeg synes faktisk at det er lettere uten sko, men det er en del vondere. Så nå får jeg blodsirkulasjon til knærne ifra leggene. Økt blodgjennomstrømning og fersk blod og oksygen til knærne. Så er det en ting at det her er en knerehab og sånn, men så er det jo også fungerer som en beintrening. Jeg gjør dette det dere ser her alltid bare 3 ganger i veka, og det er egentlig det jeg gjør av beintrening. Jeg skulle ønske at jeg var i stand til å gjøre frontbøy og sånne ting, men det ville nok egentlig bare ført meg til at jeg etter kort tid ikke var i stand til å gjøre noen ting. Og da er det er mer gunstig til at jeg er i stand til å gjøre noe og ha en form for økning og progresjon der, enn at jeg gjør det som jeg på en måte ville sagt er det beste jeg gjør, men ikke det lureste for meg da, i og med at det ville ført til for mye vondt. I tillegg så fungerer jo det her som en veldig bra pre-exhaust for det jeg skal gjøre etterpå, så jeg at jeg på en måte ikke trenger så tunge vekter på de neste øvelsene, i og med at jeg er brødet ned såpass. I tillegg så er det jo med mimikk veldig en konkurranse, der du veldig sjelden går i gang med en øvelse helt ferske. Så det kommer jeg til å ta med meg inn til meg oppkjøringen, der jeg kjører en del pre-exhaust før jeg går i gang med øvelsene da. Her ser dere da opphøyde split squats, eller elevated split squats, der jeg gradvis senker høyden på den fremme, altså mattene jeg står på. Så går jeg bevisst såpass langt frem at jeg må opp på tætene og få en solid strekk i kneet. Så det er både balanse og styrke og tøying der da. Og mange vil tenke jo at det er fremre foten som jobber mest her, men bakre foten er en såpass stabilisator i tillegg til at han aktivt tøyer. Så det er faktisk minst like fælt
altså fra den bakre foten som den fremre. Her kjører jeg 3 setter på hver fot uten pause, med 6 repetisjoner på hver, før jeg går over til den siste øvelsen på knerehaben, hvis jeg skal kalle alt det for dette. Det er jo så mange benefits for meg. Sissy squat til boks. Den er jo litt, altså med både å bygge toleranse i forhold til en pushpress og sånne ting, i tillegg til, så for eksempel er det så jeg heller hendene på rumpa, som er på en måte med å hjelpe meg å fokusere på at når jeg er helt nede på det verste punktet der, så er det ikke knene som skal gjøre en leg extension for meg opp igjen. Det er rumpa og hoftepartiet som skal aktivere og komme tilbake til start, som er med å bygge opp det at for eksempel i en pushpress da, når du går ned der, så er det der kraften skal komme ifra å pushe den opp, det er ifra rumpa eller fra hoftepartiet, og ikke knene som spenner ifra. Selv om at det ikke er gunstig å gå ned, altså ned på den måten i en pushpress, så er det jo, de fleste en tendens til å komme der når en er sliten eller begynner å være for tungt. Så da skal vi gå i gang med markløft. Da er det, ja, jeg vil 11 sett denne økta fra 4 og 3 repere. Jeg begynte å kjøre faktisk nå i oppkjøringer, eller ikke oppkjøringer, nå i denne mengdeperioden, så jeg begynte å kjøre markløft med høyt belte, noe jeg aldri før har gjort, og egentlig sett nytten av for min del. Det er jo mange kjente eller store atleter som har gjort det opp igjennom. Blant annet han Sebastian Oreb, han australeren, treneren til Haftor. Følt at det faktisk har vært bedre for ryggen, eller for å unngå det jeg kaller skudd da. Skudd i ryggen. Jeg er på 100 kilo her. En av mine største farer, altså i forhold til konkurransen da, altså det er mye vondt og sånn, men akkurat ryggen, hvis jeg på en måte får en smell der, så er det av erfaring der at det meste er fortapt. Det hender en sånn hver 6. måned, hver gang marken begynner å gå bedre og bedre, at jeg går for langt eller pusher det, og så får jeg en smell i ryggen, og da går det i hvert fall en måned før jeg er i stand til å begynne å trene eller utfordre det og øke toleransen da. Jeg tok på SPD på knene, og det er egentlig hovedsak for det at jeg på den eksentriske fasen så dreier jeg stanga veldig inn til kroppen for å klare å holde buktrykket til de neste repetisjonene, og da har jeg hatt en tendens til å slå stanga i kneskålene, som ikke er veldig gunstig da. Så jeg begynte å kjøre med figure 8 nå i senere tid. Står på 170. Jeg har som regel kjørt med tommelås de siste årene, men nå siden jeg lå på NM, så tenker jeg at da er det lurt å lære seg å bruke det hjelpemidlene kan, så jeg har en figure 8. Så en 3 av 170 her, så er jeg veldig bevisst på at løftet starter som en knebøy. Ryggen er på en måte rett vinkel, helt til stanga passerer knene, og når jeg passerer knene, så kommer setemuskulaturen og ryggen inn til rettene ut. Så det er oppe i 190 kilo, som da er den tyngste vekta jeg faktisk kropper om nå i mengdeperioden. Og det er det, jeg vet det, hvis jeg bare klarer å holde ryggen fungerende, så er jeg i stand til å løfte i OK vekt på konkurranse uansett. Så det handler egentlig bare om å få gjort litt, komme litt opp på vektene uten at det går gale. Så får vi se i oppkjøringen hvor høyt jeg tør å gå da. Jeg begynner å legge til drakt og sånne ting i tillegg. Du ser jo vekta er relativt lett for meg å løfte, og jeg tar jo ikke helt av og klikke heller. Styrken min er jo egentlig å være litt eksplosiv og rive til. Så jeg har liksom mye å gå på, men som sagt så handler det mest for meg om å gjøre øvelsen og bygge gode vibber uten at jeg går for langt. Ryggen var litt skummel av nå, denne økta faktisk. Jeg kjente det dagen før når jeg hjelper på å vaske gymmen, og samme dagen jeg holdt på å vaske hjemme, så kjente jeg at det var veldig skummelt. Så jeg var overrasket hvor fint det gikk denne økta så langt. Det siste settet var 190.
går jeg ned til 180. 3 repetisjoner. Føler og tror teknikken jeg har bygd opp nå med høyt belte skal passe drakta bedre, så jeg er spent når jeg hiver inn drakt og ser om det stemmer i praksis. Det er den andre trieren på 180. Så går vi ned til 170 etterpå. Begynner å kjenne, så i hvert fall at jeg drar stongen inn til skinnbeinene. Jeg kan ikke langt ut ifra kroppen. Ja, da er jeg nede til 170. Begynte å kjenne ryggen både sleden, men også litt skummel. En skikkelig god vinkel her, helt oppi der. Så jeg begynte å være litt mer frempå her nå, at det er tydelig at ryggen er under sleden, og jeg virker inn hamstringene mer. Går ned til 140 på den siste, bare for å, ja, mens leken er god, så øker jeg en repetisjon bare for å få den totale mengden. Så jeg kjører en 4 her da, avslutningsvis. Etter siste øvelsen her på markløft, så går jeg over og kjører et dropset, superset på hamstringene. Går først ned i kjelleren, skal ha litt lårcurl. Drepe hamstringene. Kjører først en 45 kilo, 18 repetisjoner, før jeg dropper ned til 30 kilo uten pause. 10 repetisjoner, og så 30 kilo ganger 10 en til, etter jeg har hatt noen sekunder pust i bakken. Etter jeg har gjort dette på lårcurlen da, så går jeg rett opp og har rygghev med stopp. Har jeg slitt mye i de siste øktene med at jeg ikke har kramper sånn i leggene midt i løftinga, så jeg er veldig bevisst denne økta for å gi meg nok salt og vann og taurin for å unngå det. Men jeg kjente på dette tidspunktet også at det var nimme. Så jeg spenner føttene eller fotsålen veldig sånn for å antikrampen, for han vil krampe seg den motsatte veien, så jeg prøver på en måte å strekke ut samtidig som jeg løfter her. Så her begynner jeg å være nok så kjørt i hamstringene. Føles egentlig på dette tidspunktet her som at hamstringen er på å hoppe av beina. Så som sagt, siste tieren her nå. Sånn. Så bort og spraye den, desinfisere, og så er det opp å ha rygghev. Kjør på ett sett. Der også, med stopp. Det er helt kjørt. Kjørte vel en 17 repetisjoner her med stopp. Så heller jeg ikke hendene sånn for det at jeg tilber høyere makter, men på grunn av at jeg vil prøve å holde tight rygg når jeg gjør det. Med en stopp på toppen der, så Så etter dette da, så skal det over til sandsekk. Sandsekk roing. Det er først en 2 sett med 8 repetisjoner med stopp. 57 kilo, ja. Så jeg er veldig bevisst her på å ta nytt grep hver gang, at jeg ikke griper den samme plassen. Og at jeg på en måte må ta nytt grep hver gang, sånn at jeg ikke skal lære meg til eller binde meg opp til jeg må ha en viss type sekk og holde en bestemte plass da. Det skal være forberedt på alt. Så jeg har et sett her, eller 2 sett
uten stopp, som dere ser. Her er jeg bevisst på at jeg slipper sekken for å gripe den fatt på hver gang. Så det tar jeg veldig godt i grep, underarmene, over del av ryggen. Og så hiver den bort der for å ha litt kondisjon med sandsekken. For jeg kjører 3 femmere med 77 kilo uten stopp. Samme her, bevisste på å gripe den på ny hver gang. Bare bygge opp gode mengder nå før oppkjøringen. Oppkjøringen så vil jeg jo selvfølgelig gå mer og mer ned på mengden, spesielt på øvelser som ikke er i konkurransen. Og så vil det gå mer, altså øke vektene samtidig i konkurranseøvelsene. Så jeg sandsekk over bom, bevisste på å løfte den sånn som jeg håper, eller så får meg å løfte på konkurransen. 10 repetisjoner her på 57 kilo, over 135 centimeter. Skulle jeg egentlig så for meg å ha 3 tiere her, som ville vært en økning med 6 repetisjoner fra sist økt, men det ble bare 2 fordi at ryggen begynte å føles veldig skummel egentlig. Du ser jeg tok på meg belte, at jeg ikke har gjort noen av de andre øktene, men det begynte å være veldig skummelt. Det var på kanten om hvor lurt det var meg å faktisk fortsette her nå. Dette er den siste 8-eren. Kjører litt roligere enn jeg pleide å gjøre, uten å ha kontrollert, for å virkelig passe på at jeg heller buktrykket og unngår at jeg får det der skuddet som jeg snakket om. Men så er det uansett når jeg starter opp dette, hvis jeg skal ta hele settet etter 7,5, så kommer det til å ligge feil i tergen. Så det blir liksom ikke 3 like sent, men jeg bare strøfter og hvis du starter den her, så ligger det farmassen der borte, så setter jeg den her, og hvis jeg starter farmassen der, og det ender samme plass uansett. Ja, nå. Ja, visst. Sett opp til deg. Kjører jeg siste settet mitt for dagen, 8 på 57. Før jeg avslutningsvis bærer den på plass i hullet som den siste repetisjonen. Så får vi et sett av han også. Mats Even, han er vel på en 108 kilo hver hånd her i farmassen. Grasmatta er vel 15 meter. Med farmasser fra Sportsmaster er vel dette. Så er vel denne sandsekken er vel på en 105, er det det, tror jeg? Ja, da var vi i mål. Det var godt å være i mål. Siste mengdeøkt og markløft.
egentlig 3 økter gjennom mengden før jeg har noen dager, en liten uke der jeg kjører bare helt lett, bare kondisjon og hvile er planen. Men vi får se om jeg gjør de 3 siste øktene nå, avhengig av hvordan kroppen føles de neste dagene. Nå har jeg den siste uka over nok, så kjørte. Og jeg lette litt på kanten i dag òg mot slutten. Jeg begynner med sandsekk egentlig. Da begynte jeg å kjente egentlig helt ifra i går til jeg holdt på å vaske, og i dag når jeg holdt på å vaske, at ryggen var på kanten. Men det var først på sandsekken at det virkelig begynte å bli skummelt. Så det var jo årsaken til jeg heiv på beltet. Men nå er jeg i hvert fall ferdig. Så nå er det jobb her i resepsjonen før vi tar helg. Kondisjon i morgen. Peace out. Ja. Yes, så det var treningsøkta. Så kan vi gå og se litt på... Så er jeg ute og har den generelle oppvarmingen før trening. Yes, så det var treningsøkta. Så kan jeg ta dere med bare kjapt litt og så se på loggføringen min, eller hvordan jeg på en måte programmert treningen. Ja, det ser litt jævla ut da, men det da kan jeg få se, så kan jeg fortelle litt hvordan jeg har tenkt i hvert fall, selv om det ikke er så lett å akkurat å se på tall og sånn for dere, i og med at det står en del mellom linjene. Her ser du da først og fremst treningsforum, jeg logger alle øktene. Her er jo den økta som jeg har hatt her nå. Så jeg har 191 sider, for jeg logger for hver eneste økt som jeg begynte i 2009. Så kan jeg ta dere med inn på selve planen. Så ser du jo, her er jo egentlig bare noen måneder bak i tid før jeg begynte mengden, for å se hva jeg har gjort i alle forskjellige øvelsene. Så begynte tanken mot NM. Utgangspunkt i hva skal en konkurrere i. Så her gikk jeg jo i gang da, begynte mengdeperioden. Kjørt 4 styrkeøkter. Hot and cold og kalddusj hver eneste dag. Så jeg kjørt litt varierende hvor mange kardiovaskulære økter eller tøying jeg har. Og så, så det ser du her hadde jeg 1 økt, der hadde jeg 2, altså utenom de 4. Men ser her i starten da, jeg loggfører ikke mengden på beintrening og beinpressen og knerehappen som dere så. Jeg gjør bare på alle de andre øvelsene. Så her er pluss da, det er pluss mengden fra kontrasistøkt og totalt kilo. Så her er jeg på en måte fra veka før så jeg økt 1 tonn, 1,2 tonn, 0,9 tonn, 0,9 tonn, og så økt 4 tonn totalt den veka. 26% økning fra forrige veke, 19 000 kilo totalt. Men da, sant, det er jo ekskludert bein da, så jeg la ført hvor lenge øktene varer, så vi skal se når de neste mengdeøktene. Ok, her var det 19 tonn, veka etterpå, for så er det ikke ut som jeg har gjort likt, ok, se på her da, 24 tonn, 26% økning fra sist veke, veka etterpå, 28 tonn, 17% økning fra sist veke, 32 tonn, 14% økning. Så hadde jeg en liten deload. Så gikk jeg ned, altså 33% nedgang for uke 17, men her gikk jeg ned på repetisjonsantallet da, og økte vektene, sånn at det skulle være mer klar mot oppkjøringen. Så her var jeg på 22 tonn, så hadde veka etterpå igjen, så var jeg allerede oppe igjen på, Så ser du veka etterpå igjen da, så jeg er allerede oppe på 28,5 tonn, så 30% økning. Uke 13 igjen, så er jeg oppe på 36 tonn, 27% økning. Så så går det egentlig i det.
økta som jeg hadde på filmen, det var vel den herrene. Nei, herrene. 150 minutter var det økta. Hadde nok vart mye mer enn 2 timer. Men pga. filminga så gikk det litt ekstra tid. Så er det tenkt uke 11 da, så er deload, og så får vi uke 10, så begynner jeg oppkjøringa. Og da vil det jo være å på en måte gå mer mot konkurranseøvelsene og samtidig som jeg på en måte går ned på mengden, heller mengden like på konkurranseøvelsene, men går mer og mer ned på mengden etter hvert så jeg øker vektene i konkurranseøvelsene da. Men sånn, alt har vært uavhengig av hvordan kroppen føles og vonde og sånne ting. Så det var egentlig det. Håper at du synes det var noe OK å se på og kanskje lærerikt. Og hvis du likte filmen, så setter jeg pris på om du liker den her på YouTube. Og legger igjen en kommentar om du så bare rette ting, så er det med meg og algoritmen min. Så får du følge med, så kommer snart neste film, der jeg har dere med å vise. Der har dere med ser hva jeg heter i løpet av en dag. Hvordan jeg heter i løpet av en dag.